distriktsredaktør i NRK Nordland. Eivind Undrum Jakobsen er her og skal holde innlegget med den talende tittelen Politikk utenfor Ring 3. Vær så god, Eivind. Så da finner vi fram nordlendingen, og så tar vi egentlig fram alle karakteristikkene. Når jeg fikk dette oppdraget, så tenkte jeg først at jeg måtte ringe en kompis av meg som er østlending og bare prøve å teste ut en par resonemanger, at ikke dette gikk helt feil. Så sier han til Eivind, kan ikke du la være å snakke om fisk? Så jeg startet med å snakke om fisk. Dette er Røst. Det er et samfunn med under 1000 innbyggere. Det dere ser her er fiskegjella. Det som er helt unikt med Røst, er at det er plasseringen i verden som gjør at Røst kan være Røst. Det ligger midt ute i havet, og selv om det er vinter i hele resten av Norge, så er det nesten ikke vinter på Røst. Det blir ikke under null. Og det gjør at de på Røst kan henge opp fisken på gjell, så kan de sende den til Italia, og så kan matvaren være klassifisert som en parmeskinka, eller en parmaost, parmesan, og ha samme rating i matverden. Og det er kun fordi at geografien gir Røst den muligheten. Midt i havet. Ring 3. Det er egentlig bare å etablere hvor vi er som utgangspunkt. Her sa kjæringen min til meg nå, så det her, Eivind er idiot, det her er Sinsenkrysset. Ja, men jeg ser jo at det er Sinsenkrysset. Det er liksom der vi regner at Ring 3 startet. Det er der på en måte man gjør testen på om det finnes levd liv utenfor. Og så tenkte jeg at jeg er nødt til å ta geografitimen først, og det var egentlig derfor sa Eivind, det her idiotet her er Ring 3. Så jeg må jo ikke goof på om det er Sinsenkrysset, Ring 3 eller noe sånt, så det var viktig for henne. Norge. Det østligste punktet i Norge er ikke Østlandet. Når vi snakker om øst i Norge, så er det Nord-Norge. Og det er utrolig viktig at vi husker på det. Det østligste punktet i Norge er altså Kilbergneset, men da snakker vi fastlands-Norge. Hvis vi skal tenke på Norge som et land som vender seg i bredden og ikke bare i lengden, så husk at hvis man skulle ha gjort normal tidszoneregning i Norge, så ville man i Bergen hatt én tidszone, i Oslo hatt én tidszone, og i Alta hatt en tredje tidszone. Norge vender seg også mot øst. Faktisk, det østligste punktet i Norge er oppe på Svalbard, det er Kremerpynten, men der begynte på en måte jussen å bli litt mer finurlig. Norge er et kontinent. Her krysser man USA på 33 timer. Det tar altså 35 timer å kjøre Norge på langs. Og tar du da utgangspunkt i Haralanghelles vei, det er egentlig en grei start. Haralanghelles vei, det er der vi bor. Haralanghelles Helle er faktisk den siste redaktøren i Norge som er henrettet. Han ble henrettet i 1942 av den tyske okkupasjonsmakten i Norge. Han var da redaktør i Arbeidernes Rett i Trondheim. Men han hadde tidligere vært redaktør i Nordland, i Bodø. Derfor finnes Haralanghelles vei 1, der bor jeg, i lag med min familie. Min tredje nærmeste parlament, hvis jeg skal sette meg i bil og kjøre, er Riksdagen i Finland. Mitt nest nærmeste parlament er Stortinget i Oslo. Mitt nærmeste parlament er Riksdagen i Stockholm. Hvis jeg setter meg i bilen og kjører hjem dit. I kjøretid, ikke i kilometer. Nei. Hvis jeg skal kjøre nordover, og jeg skal til Rådhusplassen i Kirkenes, og jeg kjører gjennom Sverige og Finland, så tar det 15,5 timer. Skal jeg kjøre gjennom Norge fra Haralanghelles vei 1, så tar det altså 23 timer. Nei, unnskyld, 18 timer. Og så tar vi Østlandet bare litt sånn kjapt. Litt sånn småstrekninger her. Bergen-Oslo, 7 timer. Trondheim-Oslo, under 7 timer. Fylket jeg er redaktør i, 13,5 timer, eller 13 timer og 12 minutter. Og skal jeg kjøre fra begynnelsen av Nordland og opp til Kirkenes, så tar det altså 23 timer. Dette er Norge. Og vi glemmer det så fort da. Noen mener til og med at denne området her skal være en region. Da har du aldri kjørt gjennom Nord-Norge. Og poenget er at geografi gjør noe med høyene våre. Når Nordland tar 13 timer å kjøre gjennom, vi har 12 lufthavner, 18.414 øyer i saltvann, så gjør du noe med logistikken.
Og i dag når det regner som faen, så er det et helvete å være der. Og særlig det å være journalist der. For det ingen kommunikasjon har funket, og så ringer Marie Lyst og sier, har dere en fotograf? Nei, vi har ikke en fotograf der. Det er mulig å komme seg dit. Men vi har det vi har. Disse bildene har vi. Dette prøver vi å fortelle. Og det her er Norge. Hvis vi ikke har med oss det geografiske perspektivet på Norge, så forstår vi ikke Norge. Det var lekse nummer én. Nummer to. Når et land er så stort, og når avstandene på et vis er så stor, så får du også avstand mellom makt og folk. De gule vestene, vi har rustbelt i USA, vi vet diskusjonen om Brexit, vi ser diskusjonen om ulv kommer i Norge, vi har bompengediskusjonen og riving av bomstasjoner på Rogaland. Og for eksempel i Sverige. Valget i Sverige nå, for under et år siden, det er altså sjukvårdspartiet er det største partiet i Norrbotten. Et parti som er etablert i 2006. De er livredde for sine nære ting, sine sykehus, og de vinner valg på det. I Sverige så er det gått så langt at Norrbotten har åpnet egen ambassade i Stockholm. Og her om dagen så åpner man sannelig et eget Nord-Norge-kontor. Det er kommersielt, det er ikke det offentlige enda. Men et eget Nord-Norge-kontor, altså i går åpnet det. Et Nord-Norge-kontor i Oslo. Det er litt spesielt at man har behov for det her, er det ikke det? Men bor du da i Ballangen, der 25% av alle innbyggerne er uføretrygda? Eller påtrygd? Ikke pensjonister, men det er ikke betalt jobb å få. Så skjønner du at folk på et vis blir sur. Når det du ser rundt deg at arbeidsplassene legges ned, så skjønner du på et vis at folk blir sur. Og når du ser det at pengene brukes andre steder enn der du bor, så skjønner du at folk blir sur. Her er Grøttøy gamle handelssted i Steigen. Her står jeg og fisker. Børge Ausland har laget noen fantastisk flotte hytter der som har leie ut til turister. Og du ser konturene av det gamle handelssted her bak. Og så er spørsmålet, har det stedet her en verdi? Men formuleringen blir egentlig at nuverdien av et samfunn bestemmer verdien av et samfunn. Hadde ikke Børge Ausland kommet hit og bygd dette, så hadde det vært noen steiner på et skjær. Det hadde ikke vært et samfunn der. Det hadde ikke vært folk der. Så det faktum er måten vi bruker samfunnene på, bestemmer til enhver tid verdien av samfunnene våre. Og hvor er nå da den reelle verdiskapningen i Norge? Tar vi ut tjenesteyting, så ser det sånn som det her ut. Jeg er bare nødt til å si det. Så er dere nødt til å hilse på en Ansgar. Det er en Ansgar Pedersen. Nesen hans er i lag med forutsetningene. De geografiske forutsetningene på Røst. Det som gjør at de kan sende produktene til Italia og få godt betalt for det. Og den nesen hans klassifiserer da torsken i 23 eller 24 kategorier. Den øverste kategorien sendes til Italia, og den laveste til Nigeria. Sånn fungerer jo egentlig verdensorden alltid. Og det absurde ligger nå her. Dette er en av få politikere fra Nordland som har et nasjonalt verv. Han er statssekretær, og jeg skal snakke litt om han før vi snakker om Senterpartiet. Dette er bildet tatt på flyplassen i Bodø. Han fryser, det er helt åpenbart for alle. Før det oppdraget så tok jeg rett og slett en runde med en økonomiprofessor. Og han drar egentlig skille på tjenesteytning i Oslo innenfor Ring 3, og verdiskapning i form av varer utenfor Oslo. Og han kaller majorstuaområdet for advokatbelte. Men til sum, når du på en måte begynner å virkelig analysere hva han sier, så er det om at det han sier er at Norge er så forskjellig. Og stedene i Norge er så forskjellige, at det er egentlig det som alltid har berget oss. Og det å på en måte dyrke den forskjelligheten, det at man kan fiske i Nord-Norge, det at man kan olje på Vestlandet, det at man kan tjenesteyting i Oslo, det er den kombinasjonen og den respekten som har ligget i det, som egentlig har vært noe av vinneroppskriften til Norge som nasjon. Men det neste jeg skulle tenkt jeg skulle snakke om, det var altså Senterpartiet. Dette er altså valgresultatet, stortingsvalget nå, på Andøya i Nordland.
det politiske landskapet er jo radbrekt. Og for de som husker litt tilbake, så var det en stor debatt om nedleggelsen av flybasen på Andøya, Orion-flyene, flytting av den. Men dette kan fort også bli kommunestyrevalg, altså kommunevalgresultatet på Andøya. Tilliten til Høyre og Arbeiderpartiet er marginalisert, og det er Senterpartiet som er den store politiske vinneren. Og det er liksom gjennomgående når jeg hører folk snakke om Senterpartiet, jo mer urbant de tilhører, er at jo mer har du lyst til å kalle dem for populist. Men jeg er ikke sikker på at Senterpartiet er populister. Og grunnen til det er litt som følgende resonemang. Dette er fremveksten av populisme i Norge. Vi startet 1903. Arbeiderpartiet får sine første stortingsrepresentanter på Stortinget. Hvorfor får de det? Jo, for at folk i Nord-Norge sulter. Fiskeriene har gått til helsike, og vi har ikke eksportområder. Her kommer blant annet Nordlys-etablereren inn, redaktøren i Nordlys, han som bildet der, og blir av de første stortingsrepresentantene til Arbeiderpartiet. Etter det blir det en folkebevegelse. Vi kan egentlig ikke kalle det populisme, det er en samfunnsprotest. Samme er Senterpartiet som det etableres i 1920, men som da i 1921 får sine første stortingsrepresentanter, sentrum-periferi-aksen som rir. Når KrF stiftes i 1933, hva er det for noe som de protesterer mot? Jo, det er for mye materialistiske diskusjoner. Nå er det ånd vi må diskutere. Sosialistisk Folkeparti mot NATO, og til slutt Anders Langes parti. Og så har du MDG som ble stiftet i 1988, som er også en protest. Så norske politiske systemer er i stor grad bygd på protestbevegelser. Og på motstand eller på kamp. Og tatt utgangspunkt i folk. Og da er jo spørsmålet, er Senterpartiet populistisk? Nei, de er ikke det. Men de tar utgangspunkt i noen behov som er ute et sted. Og så er spørsmålet, hvem lytter og hvem lytter ikke til de behovene? Så må jeg ta det her. Dette er et av de vakreste stedene i verden. Jeg har gjort en liten showcase på Moskenes. Dette er reine. Tilfeldigvis har vi et bilde fra NRK som er et vakkert bilde, som sier verdensklasse. Og la oss nå gå bak verdensklassen, ikke til NRK, men til reine. Valgoppslutningen der sist var altså 56,5%. Kommunestyrekalenderen til kommunestyret der ser sånn her ut. De har giddet å ha 4 møter i løpet av et år. Det er det de trenger å ha. Og grunnen til det er at de setter 11 stykker i kommunestyret. De forvalter 130 millioner kroner, og egentlig det de holder på med er å kutte eller gjøre sånn som rådmannen gir de beskjed om. Det eneste litt sånn spennstige forslaget sist, det her er altså økonomi, det her er vedtaket i budsjettet til kommunen. Og det siste de sier her, det er at de ber rådmannen å sjekke, er det mulig å få til en turistskatt? Det er liksom siste håpet, ellers er det bare kutt i stilling. 1066 innbyggere i den kommunen. Og selv når NRK prøvde å hjelpe dem å få valgdeltagelsen, så hjalp det ikke. Det å være kommunepolitiker i Moskenes kommune, det er ikke noen av oss har lyst til. Det er en skikkelig drittjobb. Og hvor mange sånne fortvilte kommunepolitikere finnes det rundt omkring? I små kommuner, nesten uten penger. Det bøtter og spanner dem. Og det er mye av lokaldemokratiet i Norge. Har det lang tid igjen? La oss si 5-6... 2-3 minutter, så er det bra. Okay. Medielandskap i endring. Ta Nord-Norge som eksempel. Det som har skjedd det siste er at riksmedia trekker seg ut. Dere er ikke her lenger. Og lokalavisene, som vi samarbeider veldig godt med, blir mer og mer opptatt av sitt lokalsamfunn. Husker vi tilbake til litt sånn de store nordlysredaktørene fra før i tida, så var jo de en del av den nasjonale debatten. Det skjer ikke lenger nå. Lokalavisene blir mer og mer opptatt av å skaffe seg penger, naturlig nok, der pengene er i lokalsamfunnet. Så NRK er de eneste som kan sette hele landet på en nasjonal dagsorden. Og i den sammenhengen så blir distriktskontorene uendelig viktige, og hvordan NRK forvalter distriktskontorene uendelig viktige. Og i strategien så har vi også sagt at de utenfor byene må vi faktisk bli flinkere til å ta vare på. Og se hvordan vi kan faktisk løfte fram deres liv og deres historie. Og når vi da på distriktskontorene helt rett har gjort PN mer til godt selskap,
Når vi har sagt at vi skal stramme på nettartiklene og faktisk treffe publikum med dem, og vi har kortere TV-sending, så må vi lete etter litt andre måter å faktisk nå ut til publikum på. Det kan godt være at vi skal ha andre steder å sende enn før. Det NRK Nordland har gjort er at vi går live. Vi var i fjor 80 ganger live på Facebook, på internett, andre steder. Vi har vært flere ganger live på NRK 2. Neste torsdag skal vi ta opp konkurransen med Dagsrevyen og diskutere bitcoin. I beste sendetid at med et av Norges største bitcoin-anlegg. Det går altså Dagsrevyen, og så skal vi sende på NRK 2. Jeg er strålende fornøyd med det, fordi at noen fra Nordland kommer til å se debatten, den debatten og se at NRK er til stede i deres hverdag og i deres virkelighet. Så vi eier og forvalter en dagsordenfunksjon som vi må være ekstremt bevisst, og som jeg tror at vi må tenke nøye gjennom hvordan distriktskontorene skal få en plass som gjør at den lokale debatten også blir en del av den nasjonale debatten. For hvis vi ikke tar den lokale debatten på distriktskontorene og har tid til det, så får vi heller ikke til å ta den lokale debatten opp til et nasjonalt nivå. Og vi mister også de lokalpolitikerne eller andre stemmene som vi kunne ha lært oss å kjenne, og som kunne ha vært viktige for Dagsnytt 18 eller andre programmer i NRK. Og så elsker vi jo valg. Når valget kommer, så dundrer vi til. Vi ønsker å slite ut samtlige medarbeidere med å jobbe med valg, fordi at det er en periode som er helt fantastisk. Og heldigvis så klarer vi til og med å vinne priser internasjonalt på den valgsatsingen vi gjør. Og det har NRK Nordland gjort med Vilde som nå er innenfor. Og som på den måten vi kan være med å levere talent til NRK, det er jo også helt topp. Takk skal dere ha.